Vasaloppet. Det en innmari lang skirenn. Hvor mange står og tenker sånn, skal jeg gå med feste, eller skal jeg gå uten? Med Rottefella MOVE Race, så kan du gå med feste, der hvor du trenger det, og så kan du vippe bindingen bak på de lange, lange, lange stakpartiene som finnes. Du starter med bindingen null, og går de første 3 kilometer oppover med godt feste. Når du kommer opp på toppen der, så vipper du den bak, og så kan du ha den sånn helt til du kommer til bånden av Risbergsbakkene. Og da vipper du den frem igjen for å få feste. Og sånn holder du på hele veien inn til mora. Rottefella MOVE Race på Vasaloppet sikrer deg at du sparer tid. Thank you.